Hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og i dag så skal vi åpne pack, så vi skal packe Foot Birthday på Beam bruker, ja, det skjer i den videoen her, så bare, ja, klinke det like hvis du liker videoen, abonner om du ikke har gjort det, så kan vi rett og slett bare hoppe i det, kjør! Nå er det endelig mulig å få kjøpt Yo Hei Halla merchandise, ok? Hvis du er gira på å støtte meg, samtidig som du får noen sinnssykt rå klær, ok? Så må du gjerne gå på fvold.no, eller trykke på linken i beskrivelsen og sjekke ut, tusen hjertelig takk på forhånd. Men, jeg har rewards da, så da går jeg inn og løser inn Rivals rewards av mine her. Så må vi spille playoffen i dag, fordi det har vi ikke gjort enda. Så da får vi to premium jumbo-pakker med sjeldne spillere, to 50k-packs, to sjeldne elektrum-spillepacks. Divisjon 2, sesong 4. Jeg tror jeg bare hadde 20 kamper eller noe. Eller den der rewardsen på 20. Men vi får en jumbo-premium guldspillepakke og en pakke med sjeldne guldspilleliten da. Og så er vi fjerde div igjen. Ja, da starter vi å åpne pakker da, så skal vi pakke Foot Birthday og sånn da, you know. Åh! Oi! Oi! Pogba! Polo Paul Pogba! Ja, vi fikk en Pogba her, og Wan-Bissaka og Jimenez. Det er Ford, og... Nei. Vi trenger mer fodder, eller så trenger vi noe vi kan bruke, da. Og jeg fikk en hare her, jo. Hvor hare det? Oi, Bard! Nei. Ja, men vi må ha noe huge her, hvis vi skal bli fornøyde. Ikke noe Valverde, liksom. Borde. Morata. Eriksen, jo. Rått. Ok, vi har 250k-packs, da. Det her er håp. Kom an. Kom an. Ndidi. Nei. Det er jo Foot Birthday, da. Saka. Get in. Han er bedre enn Naby Lad, da, hvis vi skal bruke en PL-midtbane, you know. Ja, men det her er fint. Ndidi, untrade. Siste 50k-pack. Siste packen her nå. Borde. Nei, Kramaric. Nå har vi en shareplay mid eller prime icon player pick. Ikke duplicate. Get in. Ok, nasjon 1. Boom. Japan. Klarer dere å gjette hvem det er da? Ok, nasjon 2. Boom. England. Siste nasjon. Boom. Tyskland. Ok, Matheus må redde oss her. Ok, vi bare reveale første fordi, you know, det er Nakata. Ikke prime engang. Så kjører vi England fordi det er større håp på Tyskland med Matheus. 69 passning, 75 fyr. Ja, 89 skudd. Hvem er det her da? Sånn Owen, Lineker eller Wright eller noe? 85 pace. Ian Wright. Wow, my days. Huge dub. Kom igjen da, redd oss her. Vi har fått mid Wright og mid Nakata her. Hva i hule meg er det her? 89 passning, 86 fyr. Er det her Ballack eller Schweinsteiger det her også, eller er det Matheus kanskje? Er ikke det, det må jo være Schweinsteiger, Ballack eller Matheus da. Ja, Prime Schweinsteiger det. Hadde han bare hatt litt mer pace da, så hadde det vært et sinnssykt kort. Her er det Altsa 1 som gikk på Shareplay for å flekse at han fikk ha packa Untradable R9 Moments. Hvordan skjer det? Hvordan packer man Moments R9 da? I Rivals Rewards. Sjukt. Weird flex, but ok her da. Boom, jeg trykka. Shareplay, middle, prime, I can play big. Ingen duplicates. Get in. Nasjon nummer 1. Boom. Shevchenko. Prime Shevchenko. Rå da. Nasjon nummer 2. Boom. Italia da. Boom. England. Prime Shevchenko. 90 fysikk. Det her er søren med Maldini ass. Eller Nesta. 87 forsvar. 74 pace. Gattuso da. 90 passning. 84 physical. Gerrard. 90 skudd. 77 forsvar. 77 pace. Det er Prime Gerrard det tror jeg. Prime Gerrard. Yeah, kos. Nå har vi jo søren med mye PL her da. Ndidi, Naby og Bernardo og greier da. Men greia er jo at Mickey og sånn er jo for gode til å bytte ut, ikke sant? Nå skal jeg åpne en Prime Icon Pack på Shareplay. Prime Icon, boom, kom an. Da Icon. Italia. Ja, Zambrotta er jo bra. Det er sånn spiller man liksom egentlig ikke vil ha. Men så er han jo god, så han går inn i lag liksom. Og så har du høyrebekk da. Han er jo 5-star weak foot også. Han kan spille på begge sidene han på bekken. Laget vårt er sånn her fortsatt. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med laget her nå. Når vi får Future Star Smith-Rå, så kan vi endre litt. Fordi han er sentral spiller, da blir det litt lettere. Enfield Villa møter jeg første match. Han har guldingene på venstrebekk. Boom! Der ja, Quaresma. Quaresma er så god han. Til å koste under 100k så er det sinnssykt kort liksom. Mickey, 2-0. Get in. Mickeys beste spilleren i spillet. Boom! Så skyter du ut vel. Oi! Ja vel, Tammy. Det er greit det. Han bare tar den brassa han i stedet for å bare heade den inn da. Boom, grønn. 4-0, Chomi. Rage quit. Rage quit. Vi går i match. Vi gjør det. Der, ja. Nå møter vi lag som er bedre, ja. En bappe og sånn, vet du. Ja, han skårte 1-0. Han her er jo god.
Jeg blir jo rundspilt her. Ja, hva er det der da? Jeg bare lever her, for jeg orker ikke det her. Hadde blitt stygt hvis jeg spilte ferdig den, ass. Fordi han der var mye bedre. Ja, vi går inn i enda en, vi. Ja. Oso Dreams. Enda en... ja, ikke så bra lag det her, da. Som det forrige, men... Boom! Nei, så treffer vi tverrlegger. Boom! Tammy, deilig. Jeg trodde ikke jeg skulle få skutt den. Ja, hva er det jeg holder på med nå, da? Så skårer han det der. Boom! Der, ja. Deilig, Tammy. Fy søren, så ekkelt han her skulle spille plutselig. Nei! Den går inn, den. Ja, den går inn 10 av 10 ganger. Mickey! Der, ja. Deilig. Kom, han. Der! Den er grønn. Get in. Ja, vi vant den der da. Fy søren for en kjedelig match, egentlig. Selv om det var 4-3 match, så var det en ganske kjedelig match, synes jeg. Vi går neste match. Åh! A, B, C, D, E, F, C. Ja, Pelé og Bellingham og gutta da. Hva er de laga her? Ja, playlocker er liver. Ja, playlocka meg er liver. Jeg tuller ikke, jeg. Begynner han å playlocke meg her, da har ikke jeg noe i match mot han å gjøre, ass. Vi går inn i en ny match, vi. Den matchen skjedde aldri, den forrige der, ja. Se her, ja. Harry Kane. Det er Origi, da. Det er goal, ja. Spiller den til Kane. Ja, hva skjer med at jeg ikke... Hva skjer med at jeg ikke møter dårlig i dag, da? Han vinner den, han. Ja. Se, den går ikke på... Ja, jeg skårte, men jeg vil at innlegget skal treffe forbanen av Tammy, da. Boom! Tammy, deilig. Kom, han. Boom! Nei, så er det... Nei! Elang... Smith! Fy søren, Smith Rå. Det er jo Smith Rå to Glory. Det er jo det, da. Boom! Der løsna det, ja. Nå løsna det. Nabby Lad til Elanga til Mickey. Fy søren, Elanga. Nå er du god her. Så lenge du ikke skyter Elanga, så er du god, ass. Ja. Jeg har skårt igjen. Elanga kom inn og bare struer her sist, som om det var salt på isen, liksom. Shareplay, middle prime, back up, player pick. Officer, de klipper meg. Oi. Cristiano Ronaldo. Sui. Ok, ingen duplike. Vi må ha en Brasil her. Vi må ha en Brasil her. Boom. Roy Keane. Saha. Nasjon 2, boom. Spain. Siste nasjon. Boom. Jeg bare revealer prime Keane, så er det faktisk prime, da. 72 pace, da. England først. Ok. 73 passning, 76 fysiko. 91 skudd. Det her er Lineker, Wright eller Owen eller noe. 88 pace. Lineker. Huge. Ok, Spania, kom han da. 76 passning, 82 fys. 93 forsvar. Hierro eller Puyol. 73 pace. Ja, ja. Det er Hierro og sånn da. Kan jeg gjøre en sånn triple upgrade nå egentlig? Vi fikk jo noe fodder i rewards, gjorde vi ikke det? Der har vi den. Da sender vi en triple upgrade til her, ass. Nå skal jeg få noe bra her endelig. 3,85 pluss. 3, 2, 1. Boom. Kom an, kom an. Spansk. Venstrebekk. Så er det Juri Bericic, ass. Det er Foot Birthday, da. Begynner å få noen Foot Birthday-spillere nå, da. Og 2,85. Rått. Men han er jo rå venstrebekk, men får ikke linka inn han, da. Jeg går inn i matchet. Bing. Bing chilling. Ja. Boom! Mickey. Deilig. Kom igjen, kom igjen. Please, please, please. Get in! Vi har kvala. Vi går inn i match. Dybala jo. Messi. Prime Maldini. Boom! 1-0. Kickoff. Off. Og så er ikke det offside, så skårer han da. Med ballack. Tammy! Deilig, Tammy. Han er god når han får de der, ass. Boom! Deilig. Rage quit! Get in! Og da har vi sikret oss kval, da. Det er jo alltid det som er målet her, her i gården, da. Avslutt playoff. Rank V og som packs. To sjeldne gullpakker og prima gullspillepakke liten. Get in, ass. Prima gullspillepakke liten. Board. Brasil. CDM. Fernandins. Ok, to sjeldne gullpakker. Board. André Silva. Oi, syk pack, jo. 2,83 og 1,84. Rått. Kom igjen.
Nei, Nani. Jeg har 7 tokens, men jeg får ikke tak i 14 tokens før ny promo. Skal jeg gjøre med de her da? Så jeg kan egentlig bare ta de nå da, siden jeg har nok. Det har ikke noe å si liksom. Jeg skal jo ikke ha Ansaldi eller Boetius. Nei, jeg sender en ultimate pack, fordi jeg får ikke nok til den der fodderpacken uansett. Så da bare sender jeg en ultimate pack og en 50k pack her. Få noe fodder her nå, please. 50k pack og ultimate pack. 50k pack først, kom an. Walk out, dårlig da. Portugal, midstopper. Ruben Dish, Jud Foda, Aserbi. Bra fodder da. Ultimate pack. Nei, så får jeg... Gundogan. Jeg sverger 50k packs er så mye bedre enn ultimate packs. Så får jeg han der haren av duplicate. Klokka er 7. Kylian Mbappé. 11 SPC'er. 289 lag. 288 lag. 287 lag. 286 lag. 285 lag og et 84 lag. Men vi kan gjøre enda en triple upgrade. Ok, her har vi en. Send it. Renan Lodi ryker, men vi har jo Juri Berichiche som kan gjøre samme jobb, liksom. 85 ganger 3. Inform. Hvem er det? Ginter, 87 rate av inform da. Gud, Fodda. Andy Robertson, selvfølgelig, ass, fjerne. Ja, Fodda. Vi har en Shapley triple upgrade, 85+, boom. Boka. Hummels. Müller. No, Lewandowski. Castells, da. Enda en Shapley, 85+, ganger 3, boom. Handanovic, rått. Auba og Rashford, jo. Enda en Shapley, 85+, ganger 3. Oi, inform. Oshimen og Oblak. Dette er jo fodder fra en annen verden. Og Simen. Det er dynamic image der da, klasse. Og det er Shareplay 7 sjeldne 86+ spiller jo. Ok, da reveal vi 1 og 1 her. Åh, Handanovic første her jo. Det er jo 86 det, så det gir jo mening det da. Keylor Navas nummer 2. Ok. Toni Kroos. Alisson 89. Her må det jo være special card. Benzema 89. 2 spillere til. Og det er footbirthday. Det er 2 footbirthday her. Juri Berichiche er garantert en av dem. Diku. Det er footbirthday. Det er footbirthday. Rebic. Så er jo. Det er bra pack da. Firestar Skills Rebic. Han er jo sikkert rå han da. Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte videoen, klikk gjerne igjen en like. Abonner om du ikke har gjort det. Juri Berichiche og hele pakka da. Med det så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais. Shalabais.